Etter fjorårets vellykkede far-sønn-tur fra Harestua til havet, har Benjamin og jeg kjørt nordover i år. Vi vil oppleve denne flotte delen av vårt langstrakte land. De fleste som reiser opp hit kommer for naturens skyld, og det gjør vi også. Samtidig er vi interessert i noe annet. Under andre verdenskrig ble det utkjempet harde kamper her. Det handlet om å sikre seg råvarer til å kunne føre krig nede på kontinentet. Etter at Narvik ble gjenerobret av de allierte styrker, var Bjørnfjell tyskernes siste base. Herfra prøvde de desperat å holde stand mot de fremrykkende norske tropper. I nordnorsk tropevarme skal vi lete etter spor fra disse kampene. Vi skal vandre i krigens fotspor. Ja, her har det gått hett for seg. Ja, det er to forskjellige her. Etter natteturen til Norddalsbrua kom vi oss sent i seng, og dermed ble det langt på dag før vi var klare til avmarsj. Vi befinner oss nå øst for Narvik på Bjørnfjell inn mot svenskegrensa. Nord for Bjørnfjell ligger et område hvor det ble utkjempet harde kamper mellom norske og tyske tropper. Etter en liten pause i kamphandlingene avanserte norske tropper den 30. mai 1940 inn mot høyde 620. På kartet i dag er den avmerket med 612, etter mer nøyaktig måling. På grunn av noen dagers pause kunne tyskerne bygge ut høyden til en liten festning. Det finnes fortsatt skytesteder og hvilesteder over hele platået. Dette er dagens mål for oss. Klar? Tror du det? I boken Fjellkrigen, som man får kjøpt på Krigsmuseet i Narvik, står det mye om de dagene i 1940. Like over midnatt satte den norske bataljonen i gang med kurs østover og ned langs Karenelva. Utpå dagen var de kommet et stykke opp fra Karenvatnet i retning Holmvatn og slo leir. Det tok ikke lang tid før tyskerne oppdaget dem og var i gang med bombekasteren. Den første granaten eksploderte 2 meter fra teltet Arnt Larsen fra Harstad var inne. En splint rispet huden av halsen hans ca. 4-5 cm langt. Hadde splinten bare gått en halv centimeter til den gale siden, hadde den kuttet blodånd på halsen, og Arnt hadde mistet livet sitt. På tysk side skrives det: Forsvaret av høyden bestod til å begynne med av 60 mann med mitraljøse og 1 bombekaster, mens 30 mann ble sendt til forsterkning med håndgranater og ammunisjon. For oss er dette en fin tur. Ingen kamp i vente. Men vi gruer oss til noe likevel. Det er den bakken foran oss. Sola steker, ingen vind, og det er 30 varmegrader.
nærmer oss toppen av bakken, og når vi kommer over kanten, blåser det en svak vind fra nord. Forfriskende og god. Selv om vi fortsatt ikke kan se høyden 620, er Benjamin i utforskermodus. Heldigvis er det ingen fiender å se. Det er jo fælt at de måtte krige dette flotte landskapet. Ja. Nå skal vi ned til et vann, og så er det 2 sånne koller. Der skal det være masse sånne skytesteder og hvilesteder. Det blir spennende. Når faren min skulle i militæret, så var det verneplikt. Alle måtte i militæret. Men han nekta. Men så fikk han et skriv fra biskopen om at de trengte han, så han var fritatt. Ja. Men du som liker å være i krigen, skytespill, du skal vel i militæret, eller? Jeg planer om det, ja. Hvorfor det? Det vet jeg ikke. Du kan jo kanskje tenke litt over på denne turen. Ja. Jeg ville i militæret, jeg også. Men på grunn av astmaen min så slapp jeg. Da ville de ikke ha meg. Og faren min sa det var bra. Ja, vi må vel komme oss litt videre da. Ja, vi skal komme oss frem til de krigsstedene da. Ja. Utrolig hva en liten matbit og hvile hjelper på kreftene. Med nytt mot tar vi fatt på resten av veien. Sola steker fortsatt, og jeg kjenner det hadde vært godt med en hatt. Solhatt. Ja. Ser du reinsdyret? Ja. Hvis jeg tar av sekken, så stikker den kanskje. Skal vi trekke litt til sides. Sånn at den ikke ser oss lenger. Vi prøver. Ja. Den la seg ned. Den bare la seg ned. Jeg må finne frem kamera.
Etter at vi har sklidd nedover snøfonna, finner jeg et lite hull rett i nærheten av der vi passerte. Bare flaks at det gikk bra med oss. Snøbroa over bekket er ikke lenger til å stole på. Akkurat som reinsdyr på snøen er vi rimelig kjørt av denne varmen og må legge inn flere pauser. Men det er godt å vite at vi ikke lenger har noen stor bakketopp foran oss. Nå skal vi bare ned til Holmvatnet og finne oss et fint sted på østsida for å slå leir. Fiskelever. Der hvor bekken renner ved siden av teltet vårt, står en ensom ballblom. Vi er midt i juli, og her er det vårblomster. Vår himmelske Herre har pyntet stedet for oss. Når ørreten og middagen er spist, vil jeg gjerne prøve noen kast. Selv om det er 30 varmegrader, er vannet fortsatt veldig kjølig på grunn av mye smeltevann. Både flue og sluk pleier å fungere bra, men jeg er ikke kjent i området her og vet ikke hva som fungerer. Jeg gir meg etter noen få kast. Det er noe annet vi har kommet hit for. Av en venn som solgte meg mine gode fjellsko, fikk vi et kart over området hvor rester fra krigen er avmerket. Den røde ringen er grensa for fredet område, og vi befinner oss allerede midt inni. Jeg har tatt med meg en gammel ryggsekk. Den ser nesten ut som fra krigens dager, passende til turen vi skal på nå. Vi har siktet oss inn på høyde 620, men allerede på veien dit er det avmerket et skytested på kartet. Her er det en naturlig steinkant som gir god dekning, med noen steiner plassert på toppen. Det vil ikke være lett for en angriper å komme seg uskatt over denne lange sletta. Ved foten av høyden finner vi et skjul som har fungert som hvilested for tyskerne. Det er kalt Steinkirka. Her må dere være nå. Kom med en båt opp hit.
ser ut som en kommandosentral. Ser nesten ut som det. Bygd opp. En gammel spade, ser det ut som. Da angrepet på høyden startet i slutten av mai 1940, var det nesten tett snødekke over hele høyden. Her har nok tyske soldater sklitt ned mange ganger for å komme seg ned til Steinkirka, for å søke ly for kulde, regn og vind. Vi kommer også forbi flere hvilestillinger på vei opp mot toppen. Akkurat nok til en mann. Hermetikkboks. Sove, spise. Patroner! Haugevis av dem også. Ja. Her har det gått hett for seg. Ja. Men du ser jo også, sånn som stillingen er, så har du jo fantastisk utsyn da. Ja. Så det er ikke så rart at det ligger mange patroner her. Det er ikke rart, nei. Angrepet på selve høyden begynte før midten av 31. mai. Det var tåke da angrepet startet, og de norske soldatene kom overraskende midt opp i stillingen til tyskerne på nordre kant av høyden. Tyskerne kastet mange håndgranater og fikk avverket angrepet. Dette må da være en norsk stilling. Ja, for den er snudd i forhold til de andre som vi har sett på. Ja. Så her da. P154. Noe annerledes da. P94. Der er det fra 1916 jo. Det er jo to forskjellige her. Det er P198. S335, og så er det en RND 1916. Jeg har ikke peiling på sånne greier, men det virker jo som det ene er noe tysk og det andre er norsk da. Neste dag angrep de norske fra øst. De ble overøst med granater fra bombekasteren, og noen begynte å trekke seg tilbake. Da tok den sinte Fenrik Høvde geværet fra en vettskremt soldat og stormet frem i stillingen. Ingen skulle forlate sine poster.
De trakk over med yrende tett skodde og et voldsomt regn. Det ufyselige været varte hele dagen. De stakkars vaktene var våte til skinnene og måtte lytte intenst inn i skodda. Men de klarte å holde i stillingen, og utpå dagen tok de resten av høyden 620. Det var lite ved å finne her, men under det første angrepet hadde tyskerne kastet så mange håndgranater at nordmennene kunne koke kaffe 2 ganger på skaffene deres nå. Festning 620 var tatt. Det hviler en vakker fred over denne høyden i kveld. Min sønn og jeg har aldri opplevd hva krig er. Mine tanker går til dem på vår jord som ikke har det slik, og jeg kjenner trang til å be, la ditt rike komme, Herre. I dette ligger verdens håp. En dag skal Herren Jesus komme igjen til denne jord og ende all krig. Han skal samle alle folk på sitt hellige berg Sion og lære dem sine veier. De skal smi sine sverd om til plogskjær, og spydene til vingårdskniver. Folk skal ikke mer løfte sverd mot folk, og ikke lenger lære å føre krig. Ja, men jeg skjønner hvorfor det er en... Du er ikke i bildet engang. Se på kameraet, der står den. Trekker nærmere hit. Og så snu deg så du ser utover. Du må snu deg ordentlig. Ja, skal jeg... Det er jo fart at de måtte kri... Du vet, når faren min var ungdom, så måtte alle i krigen. Eller nei, i krigen, måtte alle i sivilt. Prøv på nytt. Ja.